i Jesu navnet. Som alltid gamlårskvöld så man samlaur, saunaur, sammen vi familien i omstene, og så stendet sjønvarpe fra, så man slipper ikke undan å sutja. En part av skronne tja ding-dong-varpe førja. Jeg bøyd mest jo i tvei ting som jeg får nevna. Tver anstikter. Første anstikten, det må jeg bare si hva som til at man teker småbøten inn og viser at de langt det bliven indoktrinera og høyla dolka og fyllt vid djevelsens likt. Jeg sier besærlig til øynspurning. Hitt kunne være som det være vilde, men til at man spyr om en smådronker 4-5 år føler seg som en agento, og han vil brøyde navn til gentenavn. Hva halder tiden til? Man fiskar etter det. Man vet, det er langt og lært det her. Hvis jeg ble spurt hatta, eller anker i munnen flotje, jeg gikk inn i skolaflotje ved 20 eller 21 bøttene, Ongen hei sagt, ja, men så brøyder han bare navn til gentenavn. Det er ongen sagt. Du vet var du ikke indoktrinere hessa djevelsens liknina. Men det bliven ut det, og man fiskar etter det, og man dolkar det enn mer ved å få det sia det, og alle føringar sitter og hitja til lorsnen, og først småbaden og i førjun, vil dolka av tykkun. Skamma de av pinnur skåta. Pinnur skåta. Tun lytle pinnur. Tun bilur som du kører i. Tun ekfær en gammal skåta. Du skammeligt skrumsl. Hatta kjem tu a sværa fyrir og døma deg i gallen. Det er ikke mye hjelp av det at du sangst nekra sanger sammen vi MC Restorff, og du finner du kunne en Restorff at han har. Eller ganske sterskere sætjer, akkurat som ikke. Spela baptist. Tister baptister. Spela, viser seg så rævlige fittar, og en affær i liven. Og så indoktrinerer det førja bøten at halda til at hvis en dronker føler seg som jente, så kan han bliva jente, da kan han aldri bliva. Da kan han aldri bliva. Og et baden som født som smådronker hever 200 millioner kikner i kroppen. Nei, 200 milliarder omskylda. Og hver kikna og i kroppen sier XY-kromosom. Så det er lukka mykje hva han føler seg, eller blir opereret av oss. Alle tar kun stinka et maurløyve nå i han øysene. Han fer ikke eggløst nesta manna, og han vil omgå til mamma. Han er og verur alltid en dronker. Sitt her ved bøttene. Tid, indoktrinera det vi satanslig. Og ta kommer det att svära för att döma dig. Hvis det ikke så dikkelig jeg vende om. Det går satans pakk, sorja, kinsvittlingarstående førja, KVF. Kinsvittlingarstående førja, KVF. Ta nasta vær onkur med vår on kan se den her fyr. Jeg kan ikke til sånn skrepestø som kjeltene og nedpå av toften. Så at jeg kan ikke sutja sånne skrepejølvingar som at det er. Skrepejølvingar. Som synes om magic. Something magical. Og så skal det øydas for å være en kristen sanker. Og han sa kvæte færre, så er det vi munna li, og something magical. Er Jesus gandakadlur? Gjør det Jesus nekkan du gand? Sier Bibelen nekkan du til at nekka something magical happened?
Magical come from magic. Og magic gandur. Og til tært tid fengt ui. Tid trøllbunden av gante. Og alle som musikkeren kjadde kun gandur. Han gandur. Og alt det her som kommer fram og sier seg være Kristi. You too. I'm a Christian. Okkur, vi gjev okkur til charity, atlana. Sinja onkra semi quasi kristna konsert. Du veist, give a hand for Jesus. Og så hever onkur sånn unglingabalkur kommet opp her aloi. Og inni kjeltene skal det nok slappa spela. Og da jeg hørte Nebo, en sodomomøyne i høyt, kjeltemøyne i høyt. Han har grunn seg kjeltene inn i skalabotne. Økumeniska teisen inn i skalabotne. Økumeniska håran inn i skalabotne. Og Nebo, som hever åpna fire transvestitism og åpnet for kynskifte. Så åpnet det for transvestism. Og så er det langt å ta bliven en sådom og man gjør. Fullstendig deg i frafatlen. Det som i livet her, gjør det kunne øyne og radje det kunne ut, og kjipet det kunne i ankra hus man gjør. Skulle tid i livet, så må du gjøre det her. Og så det til at det tar av spalt til en konsert, og så det anker opp det der. Og da må det så vel. Her må vi få sommerfestival. Og sommerfestivalen heimeren. Sommerfestivalen heimsins ante. Heimeren hygger inn i møgnehøydene, det som skal kallast møgnehøyd, det som øydes for å være møgnehøyd, og ser ting som tar damer, hatta kunne vi bruka. Så vi har så bra karmar, vi har bare alt. Forst du hva hatta anden ui hesten her nudja ui det som øyder heimsreligion. Det innenfor kyrkjene det økumenisme, at alt skal være øyt, og ble øyt ved pavakyrkjene, og paven antikrist. Vicarius filii Dei, pluss at det opptatt, 606, paven fra det første inntil nå, at det sett i antikrists. Men øysten alt dette nudja, det kommer vi, men alt øyt. Alt øyt, ikke måneder av nøkron. Du skal ikke si, du skal trykke Jesus, men du skal bare ikke si at Jesus den øyneste øyne. Man vil være alt inkluderende, men hvis du eksklusiver, så tåler det ikke. Kristendommen eksklusiver. Vi tar øyneste ved til Guds. Jesus Kristus sier, jeg veveren, sannløgjen og løyve. Øngen med vår, kommer et feir noen, utan vi mer. Personliga, vi Jesus. Omvis han, vi brukar av honom, tjöknon han. Og trygg vi at jeg slutter fyra som at her av sånne fleste, nå det gjør ikke. Anke mer enn trygg vi til at Paul McCartney kan være frelster. Eller U2, eller nekka anna piss. Anke av sånne her, som fører seg fram som stjøtner og forgantar ungdommen. Blandar alt i ein ellebita, og i ein stora suppo, og så stender alt av Gøtesandi og omkring fløtti her nord i Klaksvig, og syngur alt, bare, du veist, det som skal løyde for det som, ja, tog verdig det pastor hos møgnehøyden, nøysene. Ein pastor inni kjelten Jesu møgnehøyd, og kanskje ein tantor, 3, 4, 5, inni Nebo Jesu Kristi møgnehøyd. Resten
antikrists menighet. Og her som tåsa vi at han den unga mannen fra den her nudja balsjonen som trudja bøkstavar, jeg minns ikke hver bøkstavan var. Men han sier til at jeg til ble opp det her. Og det var særlig vi en sanje, altså det var helt vilt. Og så spalte der, så visste der, han visste jo en iPad her og tar det spalt når i Klaksvik her. Alt var pura forganta. Hadde det samme som hendt ved Beatles, Elvis og Øtlen Tøy, fra halvtrusjonen og frametter. Satan var, eller Lucifer, Arne ble sagt, Lucifer er slags tilmår. Ungen er et Lucifer langer. Han er et Lucifer, men han kvør til fattelen Lucifer. Han er fattelen. Nå er han Satan. Satan. Han var lovsångsløyer i himmelen, så gjør vi i Ezekiel 28. Han har instrumenter. Det var han sier, og han var hakst. Det var han har vært hakst og i øyntløren, og i himmelen tilbøyer der og prysa der. Og han varde Guds trådne. Så han har vært iver her, han har vært løyt at et eller annet. Tog sier man, han har vært lovsångsløyer. Han kjenner til musikk. Og tånløyker kan brukes rett og være røyner og være gode verdier. Men tånløyker som tåsar om at okkurs magist for at henta. Magist? Er det magist å fylgja Jesus? Det er ikke magist å fylgja Jesus. Det er dårdsamt. Det er underfullt. Jesus ger under, men han er ikke en trollmæver. Han er ikke en gandakattler. Bibelen ur enda og i annan avværar og avtalar og fordømer. Gandakattlar. Og gand. Oppa det aller kraftigaste. Og kattlar til rævlig nøvn til anstikt. Jesaja 8:19. Og ta i tar skulle sia vittikon, søtje inn at tøymon som hava velkunnuar andar. Velkunnuar andar til familiar spirits, til andar som vidja familjer og sia seg vera om og abba, det er det ikke. Det er ytler andar som likva. Hatt det spiritisma, hatt det som Osland er ivesvom i av. Pinnerskåta. Gandakatlum som, og inn at som var velkunn var andar, og inn at gandakatlum som puipa. Puipa, ta er der i transo, ta puipa der, ta byrjar å puipa, og så byrjar der å tala akkurst, men det er en andre som talar jøkken der. Og så mutla, du kiler ikke ordentlig, men så byrjar der, jeg har sett så inn i netten, ta kom i transo og byrjar tala. Ta er der i transo. Det er seanser. Det er gandakattlar. Skulle ikke et folk søtja inn et gode søgnon, fyrir hina livande til hina deio, så stendur til launa og til vittnesboren. Tar tali ikke samsvarande vi hetta år, det avtøy at det er onkeljaus uithøymon. Han sier, skulle vi søtja til tar deio for det livande? Skulle vi søtja til gandakattlar og alt det her? Nei, til launa og til vittnesboren, det er til Guds år, søk til Guds år, og tar ikke tala samsvarande vi tæ. Jeg taler samsvarande vi tæ nu. Alt det som kjenner Guds år, vet at jeg hadde rett, hadde for rett han ved, hadde innanfor det. Bibelen er sjølva. Men ta i balkar, bare gjøre, vi må gjøre et læs som fengar. Bare akkurat magisk hent inn i kammeren som er i morgen. Rævlig simpelt.
så hoppar det här. Allt, wow, det är gøy. Allt blir forganta. Ja, det är själver under en tröllbinding av Satan, och det tröllbund hela lortet. Det är forganta allt. Something magical. Ja, det alltid så vi. Hatt är Satans verk. Och så ser man Heina Lutzen knappligen stand här. Ordentliga macho, ordentliga ström och kobberboxon, ordentliga. Gev Jesus a klapp. Gev Jesus a klapp. Och klapp. Och så kommer någon annan så är det sataniskt. Och så plutselig det Satan. Det är allt. Det är så... Det är till tröllbunda folk. Det blir tröllbunden och starblind och antje. Antje är näka. Antje är höjlagt, antje är synd, antje vannhöjlagt, antje är näka. Allt är bara en stor soppa. Att det inte är gode, att det är Guds verk. Att det är inte Guds verk. Gjerningar av apostlarna 13. Avviser av hinnon omstrukande jötunnen, djävla utruvaron. Ta tauko og på seg a kalla iver teg som høytu ytlar andar, navn Herrans Jesu, siande, vi svørja tikkum vi Jesus, kvann Paulus prætikar. Og her var tjei sinir tja øynun skeva, øynun jöta, og haksta av prestunum, som så gjørdu. Og hinn ytli anden sværa og sier, Jesus kjenner jeg, og Paulus kjenner jeg, men hver er tid? Så du heter ordentliga sætjer her. Det var nek besett her, og her var onker jötar, tjejsiner som skeva, som tog på seg at prøva kaste ut et andar. Men tar åttu ikke Jesus sjálfur, og hadde tog ånga makt. Og så sier ytli anden, Jesus kjenner jeg, Paulus kjenner jeg, men hver er tid? Ytli andar suttja hver vi der. Vers 16. Og mæveren og i hver ytli anden vær leipa at høyr, og vann i vid tøymon. Og hei iver var i møte tøymon, så at tar flutt og ut ur to husen og nakner og sarter. Mæveren som ytli anden var ut, mennesker som er besett så illa stersk. Leipa at høyr og tuska der av. Vers 16. Og hetta var kunnot fyrir öllum jötunon og grikkunon, æsune byggvandi i Efesus, og ötti fell og tøyr allar, og navn Herrans Jesu var hamett, bare til at det sjauet her. Det som hendte, at ytli anden kjente Jesu navn. Paulus, som er prætika fyrir dem om Jesus, han kjente dvorst. Og Paulus hei myndelaga ivri til nandum. Han sier vi øyna i Gjerningen Apostlarna 13, kasta en ytlan ande ut, fer utrenn i Jesu navn, han fer ut på en av veien. Men Jesus hadde ånga makt. Du da var ikke frelster. Det som nu hender det at det som sløydas for å være frelst, driva gant, og åpna møgnetna for gante. Det som popperen, det som rockeren og alt det her, hadde gantor. Hadde trøllbinding. De unge ble bunden av oss her, og det ble løyt ut i et annet liv som Jesus ikke vil. Og så ble det løyt ut i det at alt er bare løyft, altså alt er ått, alt er ein stor soppa her som deg. Begge synja Satan prøys, og det var Jesus og klapp. Ja, takk for akkurat. Takk for at vi slipper vi til det ikke gjør her. Heine Lutzen. Du blinde, drumpor.
og Eion Jakobsen. Det alle lykka. Vers 18, og mång som tro komo, og jottavo, og sundu gerir sunar. Mång som tro, mång som hadde hørt året som var for å tryggva, komo, og jottavo, bekjento, jottavo, hva de hadde finnst vi fyrr. Efesus og Grikaland var givet til tilbyan av avgodun og ganda kjenstur og anna tøylukt. Og sund og gjersunar, det vil si at de bekjente det, gjort av det, vurste det, altså åpenbæra av det, sund og til at åpenbæra. Vers 19, mange av tøymon øysene, som brukte dolarfull kjenstur, førte bøker synar saman, og brente ter framme for i øtlun, og tar talt og viri av tøymon, og funnet til 50.000 stikker av silvere. Så mektig han vaks Guds år og sigraie. Så mektig han vaks Guds år og sigraie. Ongen sangur neior, ongen gittari, ongen hoppande rockstjötna, ongen i trången kobabuksun, spente linjen fram her, og knappa i nyer og gjør det seg lekkran. Anki anna tøylukt, anki tøylukt, Satans gass. At det Satans gass. Hva det er. Det skulle du høyre fra mer. Og så vi glad for å bare være leiser for at denne svassen her. Jeg har vært bundet når jeg sånn. Jeg har vært undrast trøllbindingen her. Og jeg passer vel på at halda meg utanfor henne. Det er egentlig å munne kjøte dommer vel alle musikk, men det er ikke alle musikker som høstjeliger. Det er ikke alle musikker som høstjeliger. Mer dommer vel andalige musikk. Men jeg halde det vel og virkelig inni ui tog som jeg veit sannur andalir musikker. Andalir sangur. Her som Jesus stender etter, her du virkelig luktar han, her det engar av honom. Ikke av kaur oppi saman halvtrusferer, eller 24, eller 12. Sanger. Sanger. Man entertekker, man sier, kunne vi ikke synge den her øyne fra træt? Jo, lett å synge den øyne fra træt. Øyne fra træt, 3 og 4, kom til feila der. Ta bløyda mantra. Ta bløyda synge seg inn i, til at synge seg inn i en ekstaso. Det har vi ikke bruk for det. Det har vi ikke bruk for det. Jeg skal ikke til. Jeg skal ikke til. Så det gjør så vel. Hattemusikker, London Symphony Orchestra, under Ralph Carmichael, synger gamlar protestantiskar salmar. Praising our Lord God Jehovah. Ja, her er ikke her som må brennast nærkant høy.
Her er ikke halvkriste. Ikke. Jeg har lengst siden i Østene, det var i 94 halvtid at jeg rota ut. Det kostet meg nekvas. Det mest innvendige. Jeg fylte 2 svartar påsar av skramblebøkken og skramblefløven. Jeg åtte rævlig nekva fløver. Det minka i alt nyer og en triing. 2 triingar ble brenter. Det akkurat som det stender i himmelen, stender i Bibelen at 2 triingar ble blekkar ut i himmelen. Nei, 1 triing og 2 triingar var etter. Okej. Men det var skal man vi. Så snart blod att barbera in och det som etter, det ska vi ta gåa. Så jag säger vet du gå att touch och rota ut. Rota att skrampla ut. Live ju som svassen här. Satanska gassen här. Att det är fret gas ut ur satans reiv. Alltså musiken spalt är. Fret gas ut ur satans reiv. Kvart veck. Brenta, som det gjør du her i Efesus, det samlet av seg vorskvattet her, at det brenner ut, og Narnia også. C.S. Lewis, og en satans svigaprofeter. Narnia er Gantor. Gantor! Og da leivan her er slett ikke leivan av Jota. At det er leivan som gonger som løyder etter hver hun kan gløypa. At det er oi tog at man er bergtidgen av Gante, Harry Potter og sånt her. At det er anden i tøyene. Det som er i oppsykling, det som vekser i økra samfunnet, det er det som har vært nytrykt i siste 2000 år. Det som framater nu. Vikka og alt det her. Og droidisker musikker og gantor. Spiritisme. Jeg så ikke tvers til jøkna der. Tog at jeg bo tjej og er i en høytende land i Osland. Jeg så at det var en god part. Jeg har aldri vant til spakkonen eller noe som helst. Sjalt om var frafattel med en bo i Akerøy, så var jeg omkant til det. Lengt fra tog. Jeg visste hva det var. Jeg levde bare ikke ratt. Men ta bak til munn knø. Og i mai måned i 2003, når jeg Akerøy, da jeg bakte min knø og vendte om til Jesus, og akkallet han fra hjertan av. Da kom han til dørt, han til gilta nærværa fylte rommet, og her var han atter. Ja. Og jeg har nærvær høylaks anta, og han er rødd, og det er mer dørabarst. Det er mer, altså, jeg bjørst ikke som kittlar halte, og geilar alt for opp av flikva. Nei, at det er bals, svass, at det er akkurat som bals profeten, tar vi opp i dansa opp i paddelen her, og vil ta eld ned for himmelen. Det kommer ikke en eld for himmelen. Men Elia, han kom fram her, og med over her, og sier, Herre, nu er jeg her, vis nu hvor du erst. Det var langs han avtala. Det var lukka som Jesus tar en røst opp Lazarus. Herre, feir tasta fyrir du har langt hørst med. Det så som var langt avtala. Det var hent, han visste det. Og så kom eldur fra himmelen og sluka tarven opp og vattnet og alt det her. Herren sverra vi elte. Og så spurte han hver vil det fylkja? Bal eller god, er bal god så fylkja honom? Er god, så fylkja honom. Og falsk fikk han ikke sverre. Jalla aftan så stærfest i heilig anden. Og jeg har det sånn at jeg er så rævlig enn jeg åndsmadler nu for tøyna. Og løyt i middel folk, det har vi vært så rævlig lunch, og enn arbeids enn jeg bruker så rævlig enn jeg tøy og i bøyblen enn at få innpussa. Men så sitter jeg her ved båret, og vi skulle eta jævla døvran. Og så setter jeg det her røysengreit og alt hever mannlig ui, ja. Og jeg sitter her, og jeg tåser nek vi god i hjertan.
du veist, vent I atlen vi honom. Knappt det sier han. Knappt det sier han, vi hitjer på øynene, du veist. Og så sier han, hon vunnet mandlene. Hon vunnet mandlene. Man, du veist, vi sitter her 12 folk rundt om bordet, det var det 11, og øynene vunnet mandlene. Han sier bare, hon vunnet mandlene. Ok? Og ikke mening ut, jeg sier ikke til at jeg har hørt eller noe som helst, men så jekta og at du etter, og hva er vunnet mannene? Han så god sier. Hva sier god til vi med? Jeg har bruk for det. Han har bruk for at prekva at han mer nær. Han tjamer. Bare så lydde tekken, bare til moin. Bare til moin. Jeg har ikke fortalt det for nøkron. Først for å fortelle det er nå. Hatt lov og gode. Tog at anker det man bruk for en sauren, akkurat som at ja, vårt kvart. Tog at du personlig kanskje smaka nyer og føle det så utanfyr. Tog nesten kjøpna munnen mellom folk. Men tar du fast at det stedfest atter. God tjam. Jeg vil ikke svitje Jesus. Utblackar här, utfrister här, noktar att tala här, bla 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 bla. Alla min jöknum. Och i sommarfören har vi sagt så nekvåsning att det är det som vill exkludera mig från sommarsammanhängen. Men det är inte en gång. Jag säger det som säger småtte. Og så har vi angastende gynnt utan okkara luttle husmåne vid det tvår som møtast, øyne fra mannen. Det ikke en eksempel. Og så blir man egentlig tørvande. Men ikke mer tørvande enn så, det som tørvande etter, det hans nærvær. Og her vi han tjam, vet jeg at han tjammer, så kvarver atler øtte og atler mangol og alt. Han fytler kvar på og han fytler meg opp. Men det øyneste jeg har bruk for det. Om så tåse negg med folk, eller minni, eller løyt, eller nesten ikke. Det så lukka mykje. Jeg har bare bruk for hånden. Hånden. Og han har vi. Takk og lov. Ongen sanker, klanker, ongen magic. Neka som helst. Ongen rockstjøtne av noen som helst leie. Ongen celebrity preacher av nørkensleie. Det skal være Jesus og Heilig Andan. Behalt rest. Det skal ikke umta. Hentan tranni indoktrineringen I det så hyklarisk at her som hon sterkast og I skolen og ærastanne, her slipper de ikke å sia, læreren nokta å sia ved bøtnene. Dronger hava osto, og det her, og jenter hava løymaur og etjastokk. Det sexist, sier de. Det må du sia. Nei, det alt flautande. Det ikke et undervisa faktuelt, løyfrøyelige tingene. Men så skulle vi men så det så hyklarisk, legg mest til at ta I det en drongur som sier så føler seg som jenta, så sier de at han hever et konefolkahødd. Han hever et konefolkahødd. Han ja, alt fra tog han var fødder, så hei han en konefolkahøyla. Alvara? Han ikke mannfolk av kinskøgn som du kan sutja og hitje på. Stedfesta at det her, men vi skulle trykke på at han er konefolk av høyla. Det ikke som høyter en konefolk av høyla. Men det nekka som høyter en lovmauer og ekjastokkar. Og det nekka som høyter ostu og morstur. Det det som definerar hva kyn du erst. Hvordan du føler det? Ja, det kjensler.
Och ett annat som jag vill säga. Tai lignar andar vera loster vi fals lär och fals boan. Ytler andar vera loster ut och jöknum ta. Og tar virka inn av badna sinne langt inn av badnagørnun, ta I hatta vir lærst og boa og lyse fyrdamen ur baukon. Jeg veit her til dømes at det finnes folk til vårs til at reinkarnasjon en satanisk falslæra. Ongen reinkarneravur. Du åkt lov og at han har til daumeren. Det sier Hebreabrev 9:22. Men jeg vet folk som alt fra tog til å være pekkeløytel. Myntost, ta de hoksa og drøm, ta myntost ting fra 1500-tallet og en slott her, og ta hente, og ta kunne fortelle en rikvo. Og ta for å kan om det her, og ta var søvelitt, det har funnits en med over 1500-tallet som ta, og ta snakka etter badni om. Og de snakka om, ja, dette måtte være reinkarnasjon. Det var prekk om reinkarnasjon. Men ta etter mennesket var frelst, så forsvann alt det her. Og I sommerføre måtte sjåen det rekkast det ut. Det var ytler andar. Det at du baden føler seg som jenta, man drangur. Det ikke annan demon. Demoniska ligner som det utsatt for det. Det skal få høyre sannløygan og opplærast sannløygan. Ikke annan. Det det eneste det bruk for det. Og stedet for det så får man at motivera deg og lægja deg for lovstøy. En drankur som født drankur, han kan angant å gjeras til jento. Aldrin. Det kan du tenka fra meg. Det pura på løytlig vøyre, jeg kan si det. Men det alt blivit indoktrinera I det. Og det tryggva du I. Jeg ikke sommer. Jeg vet om nekvar som slett tryggva sånn her. Men hikker du nekva etter fjallmilen og det, så vil du flottur. Du har fjallten, hun starblind. Så bort som seier. Det var alt rikju I ratt. Det ikke hoksar. Ja, jeg var I sannlagan. Jeg vil ikke flottur en millimeter av nøkron. Du kunne slippe tjoppa høtt av meg, eller sette meg I fangsel for luftstøy. Jeg skoit I hata. Jeg hilti det samme innenfor fangsel, som jeg halte utanfor det. Jeg var I sannlagan. Ta I dette badene som det helt å være reinkarnere, ikke ta snakka om alle mulige ting, ta I det ble frelst, og endernutja, ta ført han ytterlig anden ur, og ta myntes det ikke til det som de snakka om her. Da kunne ikke enda takka nekka som helst, det så ikke fyrir seg, myntes det ikke. Jeg vet et konkret døme om det, at en liten drankur I Bretlandet snakka I om fra at han var liten, at han myntes ting fra øren løyvun. Og han snakka I om, han gav et konkret døme, han sier til at han visste at han hei liva og tog bøynen her, og en slottet for lengar tog siden. Og her visste han til at han åtte og tog skuffen, og tog rummen. Og så falt det for så å kanna av et her, og ta passa I. Til åpna og ta skuffene, og her lå ta som han snakka om, som han ikke slett I først kunne vite om. Det var en liten drankur, du varst. Men kvos vær og ikke, det som hendte var til at det kom en svenskur troboare til Bretlands, og
og onkel gjørte han vær og han vi, han da dronjen her, du varst. Jeg vet ikke om foreldrene var kanskje blitt frelst til et eller annet, men det var så til, her svenske troboeren kjente til at reka ut eller antar. Det var noe som han praktiserer i. Og han kom så og snakket med den dronjen og rek ytla andan ur honom. Og hva hendte? At han av det myntest han åndsje, han snakket ångande om det attor, han sa åndsje fyrir seg, drømte åndsje, visste åndsje, han har glemt alt. Du kunne spørre han om det, han visste ikke av det han har sagt det. Så her er vi en litt andre som hever inntidje sinnet til vårt, og hvordan han sloppen inn? Det er vi akkurat innpass. Og et eller annet innpass, han finner en inngang inn i hans sinne, og han har sagt honom noen ting, og han har hildt noen ting. Som slett ikke passet av. Det var en eller annen som var ur honom, da han var ikke ur honom. Det samme er galtande vi bøtnen som halta seg for hittjene. Det er inntikken av et eller annet. Det kan jeg bare fortelle deg. Det er ikke annet. Så er det som reivrend og borsten så besett og hyklerisk at du slipper ikke at undervisa dem om det, undervisa bøtnen om det, hvor skal dronger, så ikke sålast der ut. Hikker har denne tekning, tar av hetta under seg her, og jenter har hetta inn i ui her, og til gjørsel kvart anna hetta. Jentan vil til mamma, og drongeren, han er så ui her, og til befruktar ekki her, og så skal vi battene til, og til det. Hatta släpps ikke langt, ta jeg den tranne agendaen kommer jøknen, ta du slå til å undervise hatta, men du er tvinget av å halda til at høylen og under battene er høylen fra Nøren Kine. Hatta er reivrent, hyklaroi og fænanskaper. Hatta gav til at jeg er aldren. Skal du bare fortelle deg kun, det er reivrent og satans lignar borst i det og. Oita træt og det blir myrst. Det er kvossu ui etler andar få for det første innpass til er inngongt og for det neste fotafeste og for det tredje inntøko av en badna sinne. Det er årsaket av minst løyt mynduløyga. Hver øyre hava mynduløyga i tøynum badne til øy to som erst papi hans herra. Tøynast mamma hans herra. Og tøynast hever ikke myndløyga i du, utan tøy som du djevur myndløyga. Eller han eller hon som du djevur myndløyga i tøyne badne. Nu djeva öll myndløygan i til staten, landet, pedagog, nosshøttene, at oppela tøyne bøten. Og det var alt indoktrinera til at tryggva lign. Det var det. Nå var du og baden yngre enn 14 år eller det hever ikke sånne ekno bøyna stand og innvendiga. Det lurt et øynekvarium, det tror øyne sjøvnvarp, det tror tegnefilmon, det tror øtlun røddun. Jeg hørte at her, jeg fikk vite at her, eller onker som jeg hittir opp til, en som er, og de gjevas jo under til eldre, de er ikke vaksin sjálfu. Og å få det liggen av vita fra barnsbøyen, jeg pikker litt med, så kan det hende at det vil et innpass her, at en ytter andre fer en ras og en åpna hår å komme inn i jøgnen. Tog at badna sinne verger ikke, det er ikke verja inn i ui til lutla badna hjertanen, her som badne bor inn i ui. Og så tror jeg det liggen, og lignen kommer, lignar andar kommer inn, få feste, og så var det køyra, og så var det spunnen liggen, og mer liggen, og noen om det. Og det er ikke engang lengt tog, halvt år, så tror jeg badne tog om seg kjalt. Og så er det sånn her, men det er bare noe som det helter. Det er ikke født så. Det er for å halda så til at lignar andar kommer inn.
og det kan vurst rekast ut, ta vøyte, og mennesker kunne være lost av slukon lorste som at her. Det er ikke bundet ned snær. Det er pjøskjøret bundet ned snær. Jesu navn, Jesu ante, Hellige anden kan løse deg. Og vi flest, vi har myndlokket til hess. Vi har myndlokket til hess. Jeg har myndlokket til hess. Amen. Så tar jeg og foreldre her et baden som sier hatta. At det føles som hitt kinn som det ikke er. Er det foreldrene rettskikka, så sier det vi baden i nøygave, eller nøygave. Her teker du feil. Det er du ikke. Så er du såløsene kan hatt støyrast fra. Det at er bare en liggen som kommer inn og fer grøyrar feste og vekser. At det sitter i tankaverene. Og bøten har bruk for verjon. Vi foreldre og det verjar. Det er ikke stateren øyer ikke okkara bøten. Stateren øyer heller ikke okkon. Førjar øyer ikke med. Heimeren øyer ikke med. God øyer med. Jeg skal nok akta launar i fargen, ter som er rymligere, men ter som fer ut av marsk, ter fløyte ja, ter akti ikke. Hate speech lauer akti ikke, jeg sier det som jeg hukser, og hukser det som jeg sier. Alt og i. Og så vil jeg gjøre. Åkere bøten, øya vit. Vit øya åkere bøten. Det er Satan som vil takka avkommen fra de høyla og stjela det. Kona skal ut arbeid, og bøtten skulle badna djegl. At oppælas til blå trannis i det. At fænaskapur. Sjónvarpi er fænaskapur. Walt Disney er fænaskapur. Tegnefilmene som bøtten hittir etter det som det er suttja, det er altså, det er gandur og fænaskapur. Det er hva det er. Nå så et forelder som gjør bøtten og vihald og i satans liggen. Det kan kalla seg elskande, det kan kalla seg kvært det vil. Det er skuit bort og i høyden og sjalt fyllt og i fænanskapet. Hvis det gjør fænans liggen ratt og gjør badnen vihald og i fænans liggen. At det er ikke annet enn fænans liggen. Skal jeg si døgnet for træt, at det er fænans liggen. Det er sier fænans som er i djevelsins. Minst til det, og gløym det omgant hui. Og ta jeg sier det, så tås vi mennene, at tås vi koner, det kan gjøre det samme. Mennene er jo, tar som har avbyrd. Tar skulle være klettfaster og større sånne familie. Og sier konen og hver skapet skal standa. Det skulle slippe råa. Lovet du kone din er råa, så har du denne heks i husen. Så råa hon og Satan. Det er omgående så at er med over i husen og konen teker iver, at så er det hon og god som råa. Nå er det hon og Satan. God og vi sett, det er råa. Du er hødde. Du er myndeløgjen. Brukar du tunna rød, så lever den som en tåra. Släpper du mansliga röddar hos uppå där, så lever det som en tåra. Som bøtten er skakast av. Ja, du erst løvan, du erst kongeren og i familiene. Si tu hver skapet skal standa, og si tu hvordan tingene skulle være. Og
Og hvem hever du ta at hun er sju? Du er god at hun er sju. Men alt system, alla förjar, allt i Europa, allan heimen, og alla lest tunna konu, og òsni tunna konu i møtar. Allt a høyla. Og hva hender hvis du stendur vidt að ratta? Du kan sko missa alt. Du kan sko missa alt. Du kan komma standa ønsamallar eitt år hvis du sier sannløkan. Det er du ikke immuner fyrir. Bøttene kunne være tidsen fra der. Og det så satans impregnera alt som det er. Og i likn. Vær spurdur som tror 4 år gammal, hvis en drangur føler seg som jenta, skal han skifta navn til jentenavn? Altså, er du klikkavur? Er du klikkavur? Det er det av kringvarpen. Det er Finnur Kåpa, han er klikkavur. Han er djevul rentur. Han er et helvetes bost. Finnur Kåpa, du er et helvetes bost. Du kan gjøre så velvendt om du en helvetes clown du erst. Jeg kallar hatta badna misbruk av fyrstu skuffu. Hatta badna misbruk av fyrstu skuffu. Og til få nok omgar refsing i hessen samfellan, til skulle få vihald i samfellan som det er det. Men voi tykkun a døma degi. Voi ter Finnur Kåpa a døma degi. Voi tykkun a ding-dong-varpe kinsvillingarstående førja a døma degi. Og ta jeg sier helvetes, så må jeg bøkstav i helvetes. Du skal ikke takke det som en bann i år. Jeg må det akkurat som det er. Helvetes. Det er steg som brenner. Her først du finner Kåpa, eller du kan snakke og vende deg om til en helvetes armor og lignar du erst. Satans tjener du erst. Gjør så vel. Atter til Satans sankarar som skrujas her inn i møgnhøytnar og blev opplærder og varder og valsignaer og styrster av undanfarnon sankaron som godt nok bare spela country til okkursår, men jeg er ferdig bare å spela alt. Bare det gjør det og Jesu navn så finnast ordan. De kunne synge magic og alt møveligt. Heimeren kan elska dekon og ordentlig oppdea dekon og grova dekon og elska dekon. Hva sier Jesus om det her? Johannes 15, 19. Jesus blandar ikke år. Han talar rønt og bønt. Her ønsker takka feil av, men tid kjenner ikke og heldur elska hans herre år. Tid inn i kjeldene og ut i Nebo. Jesus sier, Johannes 15 fra 18, om heimeren hette tikkun, ta vita tid at han hetta i meg, aren han hetta i tikkun, heimeren hetta i Jesus, og drepa han. Om tid var av heimenon, vil de heimeren elska sitt egna. Hvis vi var av heimen, så har heimen elsket okken, så var vi det åkt. Vi heimen, men det er vi ikke. Alle for det ikke er. Men av tog jeg tid er jo ikke av heimen, men jeg har valgt å komme ut ur heimen, tog heter heimeren tikkun. Av tog jeg vet ikke av heimen, men Jesus valgte å komme ut ur heimen. Han kallet i sånn ut ur Egyptalandet. Han ville hava han ut i øyemørsene fylgja seg her. Begge Israels ut folk, og sånn tar man flytja over til Egyptalands og fjalla seg her. Heimeren heter okkon. Om vi var av heimeren, så har heimeren elsket okkon. Jeg tror sier akkurat som at ta i heimeren høyre dikkon og elsker dikkon, så det at jeg tid er av heimeren. Heimeren elsker ikke meg. Det skal han helst gjøre.
Det skal han helst gjøre. Johannes 6:6. Heimeren kan ikke heta tykkun, sier Jesus vi vantryggvande fariseere. Men med heter han, jeg tror at jeg vittne om han, at hans versk ønd. Heimen kan ikke heta tykkun, tid som og viner vi heimen. Tid som elskar heimen, tid som verslige, tid som beheger heimen og vilja underhalta heimen om bara norren og bar. Og så vidare. Underhalta heimen og gjev Jesu klapp. Gjev Jesu klapp. Og så næste sangare. Nu får det prysa satan. Ja, det er fint. Lukka mig. Det er alt lukka mig. Med heter han, jeg tog etter vittne om han, at hans versk ønd. Jesus vittne om heimen hans versk var. Jesus var ikke kommet at kittla. Og kela og klappa. Han var kommet at sige sannløykan akkurat som han Det vil jeg det ikke gjøre i kjeltene, og eldre ut i Nepo, og eldre Gøtsand eller nekastan. Hein Lutzen heldur ikke. Det vil jeg bare være velsatter i egen heimen. Det vil jeg underhalda heimen av edel helvetes. Jakob 4:4. Tykkara hårkadlar og hårinnor, vita tid ikkje at vindskapur heimsyns fudgenskapur tja gode. Hvor som helst tessvegna og vil vera vinur heimsyns fudgende gods. Vindskapur heimsyns, vindskapur vi heimen, heimsvindskapur, fudgenskapur mot gode. Det strøyer møte kvarnøren akkurat som god og mammon. Du kanst ikke tjene bavon til god og bare god. Eller kanst du pakka saman. Det det samme som at elska og fylgja fotball og kapprøver og idrott. Alla søk og stevne. Jeg så ut han god. Du kan vende omfrast lorsen her og fylgja Jesu. Og det er vi slett ikke. Nei, du elskar at hun god. Hatt en god i det. Hatt slett ikke uidrottur til dyrka. Hatt han blivit til tåra liv. Jeg så Jesus ikke til liv. Tekara hårkadlar og hårinnor, vita tid ikkje at vindskapur heimsyns fudgenskapur tja gode. Hvor som helst tessvegna og vil vera vinur heimsyns fudgende gods. Ta det.